Nelfo-medlem Ole Kristian Skarby i Hako Elektro har kommet til Næringslivets hus for å ta en prat med Nelfo-sjef Ove Guttormsen og NHO-leder Kristin Skogen Lund. De snakker om hvilken medlemsfordeler Nelfo og NHO tilbyr. Du, Ole Kristian, hvorfor er du og Hako medlem hos Nelfo og NHO? Det er flere årsaker til det. Vi er kjempegodt fornøyd med det nettverket som vi får gjennom medlemskapet. Og så har Nelfo som bransjeorganisasjon en god faglig kompetanse på områder som vår bedrift ikke besitter. Jeg tenker da på juridiske, økonomiske HMS-elementer. Ja, vet du. Og så har vi opplæring av nye lærlinger, som Nelfo er en veldig viktig bidragsyter til. Her er det et opplæringskontor som bistår med opplæring, og jeg føler at vi får på den måten en god rekruttering, og vi får veldig gode fagarbeidere ut. Og ikke minst så føler jeg veldig på dette med nettverket. Som en liten bedrift så har jeg behov for å diskutere med andre utenfor selskapet. Og det å ha bransjekollegaer hvor vi kan diskutere stort og smått, faglige løsninger og andre spørsmål, det anser jeg som veldig viktig. Men hva er det viktigste vi i NHO sentralt kan gjøre for deg og din bedrift da? Jeg tenker på rammebetingelsene i forhold til myndighetene. Rammebetingelsene som vi jobber innenfor i vårt selskap. Og jeg tror at får vi gode rammebetingelser, så får også kundene våre gode rammebetingelser. Men rammebetingelser, har du et konkret eksempel på hva det kan være eller har vært? Jeg kan jo nevne årets lønnsoppgjør som akkurat avsluttet. Og at man har påvirket slik at myndighetene nå legger frem et forslag til at vi skal få enøk med skattefradrag. Ja, ja, det synes jeg er veldig fint. Og så jobber man nå med en kampanje mot svart arbeid. Ja. Så det er tre gode eksempler, synes jeg. Ja, dette er enig. Ja, bra. Mm. Og for disse spørsmålene så jobber jo Nelfo og NHO både veldig nært og veldig godt sammen. Og det gjør vi jo for at bedriften skal få en enklere hverdag og forhåpentligvis en litt mer lønnsom hverdag. Og i tillegg så har vi jo mange direkte medlemsfordeler. Det har jeg forstått. Bedre og bedre. Og etter hvert som jeg har vært medlem i noen år, så kommer det stadig noen nye elementer med fordeler i forhold til det å være medlem i Nelfo og NHO. Ja, det der, Ove, er det mange medlemmer som sier, så vi må passe på at enda flere medlemmer får ta del og få glede i disse medlemsfordelene. Ja, for fordelene de er mange og de er gode, så de skal vi love at medlemmene skal få kjennskap til. Ja. Jeg setter veldig pris på Nelfo-merket, for jeg ser det som et kvalitetsstempel for bedriften vår. Og jeg ser det også som en trygghet for våre kunder. Ja, det er bra. Det er godt å høre. Bli Nelfo-medlem du også. Ta kontakt med oss for mer informasjon. Ring oss på telefon 02 308 eller send mail til medlem@nelfo.no.